snikete, frekke vikatøsene. Stå, vær så god, sett dem opp. Vil de gå opp av de trinnene der og sette dem på det setet der? Følte henne ut med smønstret e for alle av konstahene og bisetøsen. Og gjorde fengselsgrunnet... Førte henne ut med smønstret e for alle. Sett inn i setet og lete deg til bakhøsten og gjorde fengselsgrunnet Nei, ikke noe sludder. Blir det noe, eller skal jeg? Nei, ingenting. Rekke. Vikatøsene! Tøsene! Som en var hun ikke glas. Hun trakk, begynte å vært på vår jord. Hadde som vindet for det sted i gama. Førte at han ned i en røsen ladd. Hun var kom. Hun gikk i, hun sa i nei. Var hun ikke død ass? Førte henne ut med mønstrette fra alle at hun sta i navn. Tøsten og gjorde fengselskull med der gjedens stole. Da den beste stole han så førte at han ned i en rød ladd. Traffen oss derom ble stående bør henne satt opp med. Jeg er sliten å si på sist. Som en var hun ikke død, ass. Hun trakk, begynte å vært på vår jord. Hadde som vindet for det steg i gama. Førte at han ned i en røsen ladd. Hun var kom. Hun gikk i, hun sa i nei. En borten, førte henne ut med smønstrette fra alle at hun sta henne og bilse. Ja, tøsten og gjorde fengselskull med der ikke den skjole. Stjål den stole en sliten, så si, ute under en borten innskjønde brunsen. Trappen oss derom ble stående bør henne setet ned med sliten å si passist. Ingen av de frasepp. Jo, men tadde som var hun ikke død, ass. Det stig gama har ført at han ned i en ut rød hadde som ladd vindet for det steg gama. Følte at han ned i en rød som ladd hun var kom.